Spellemann Torkil Haugerud var mye sjukhelsa i ungdommen. Han hadde sneven av tuberkulose, og derfor så måtte han prøve å komme seg i frisk fjellluft. Han var derfor mye på Rauland i den tida, og da utviklet han seg også mye som spellemann. En natt de hadde regnet mye. Da kom han ut om morgenen etterpå. Da letna det opp, og solen kom, og det gylde i regndråper borti løvet, og det var liksom så rent og fint ute i naturen eller staden. Og så kom det budeie fram med bølingen sin ned på stulsvøllen, og hun lokka på kyen. Og hele denne fine morgenstemningen, det danna grunnlaget for tonestykket Huldrejentas lokketoner.